Passasjerene de skal være nede, og vindusskjermene helt oppe. Elektronisk utstyr i modus skal slås av. Bærbare PC-er og støttespørre nettbrett. De må ligge i bagasjehyllen eller inne ved setene foran deg, og hvor billetter de nå stengt.
andre side på alle skiltene og setebeltefester. Hele flyet satt seg helt opp, og skiltene og setebeltefester slått av. Ta forsiktig når du åpner bagasjehyllen, slik at ting som ligger der ikke faller ned. Trekker jeg ikke til det før du har forlatt terminalbryggen. Vi håper å ta oss en hyggelig reise med oss i dag, og til starten ønsker jeg velkommen ombord igjen. Takk for at du valgte å fly med oss, og da skal jeg gjerne ned på smarte flyet. Vi har nå spilt med mitt kvalitetsprogram som heter Flyr, så det verdt å ta en titt på det. Ha en riktig god påske. Dear guests, welcome to Oslo Airport. For your own safety and fellow passengers, please remain seated with your seatbelt securely fastened. Until the aircraft has come back complete stop, and the seatbelt has been switched off. Be careful when opening the overhead lockers, as items may have moved during the flight. Smoking is not permitted until you are outside the airport building. We hope you had a pleasant flight and that we will have the pleasure of seeing you boarding again soon. Travel with us, and please check out our smart-free app. Check also out our new loyalty program,